Velkommen til nok en episode med teknikkurs, og i dag så skal vi ha fokus på staking med fraspark. Og staking med fraspark er kanskje den teknikken som mange har glemt litt, da staking har vært mer i fokus de siste årene. Selv så bruker jeg staking med fraspark i en del konkurranser, selvfølgelig ikke alle, men en god del. Og staking med fraspark er kanskje den teknikken du bruker når det er litt for bratt til å stake, og det er litt for slakt til å gå diagonalgang, og da er det da du tar frem staking med fraspark. Og da, for å nevne et stikkord som er viktig å tenke på når det kommer til staking med fraspark, så er det timing. Timing er nøkkelen for å få godt på ski, og for å få gode fraspark når det kommer til staking med fraspark. Så da er det bare å følge med og se om det er noe du kan lære, og ta med ut til å slå både kompisen og dem som du skal konkurrere mot, eller mot deg selv. Timing var et stikkord det var viktig å ta med seg. Og grunnen til at jeg nevner det her er fordi at i staking med fraspark må man klare å time frasparket riktig, samtidig som vi må ha kontroll på armene og stavisettet. Staking med fraspark brukes gjerne der hvor det går slakt imot. Det betyr at vi er nødt til å komme i en høy og fin posisjon før man skal skyve fra med foten. Vi ønsker en høy hoft slik at vi kan få trygt feste, samt at vi er i bra posisjon til vi skal stake. For å starte med beina, så skal de brukes til å skape et trygt feste i hvert fraspark, samt at de skal bidra til at vi er i riktig posisjon. Vi ønsker et tidlig og kontant fraspark ned mot underlaget. Det er viktig at vi har fokus på å trykke skia rett ned og ikke bakover. Et godt tips kan være å skyve den foten man skal skyve fram med litt foran den andre foten, slik at vi sikrer et bedre feste. Armsvingen skal skje framover og opp samtidig som frasparket. Stavisettet skal, som i veldig mange andre delteknikker, settes ned rett foran skotuppen. Når vi skal ta dobbelttak med fraspark, er det viktig å bruke armene godt. I mine øyne skal vinkelen i albuen være ca. 90 grader. Det er i denne posisjonen man er sterkest. Da får vi også kroppstyngden på stavene, som gjør at vi får bedre heng på stavene, som igjen fører til bedre framdrift. Vi ønsker en lang og avspent armpendel. Og ikke ha for høye skuldre når vi går på ski. Noe vi ikke må glemme er kjernemuskulaturen. Den er like viktig her som i staking. Det er viktig at vi klarer å stå imot magen slik at vi får god framdrift i hvert stavtak. Ved å ha en påkoblet magerygg vil det også bidra til bedre trykk mot underlaget i det man skyver ifra med beina. Og avslutningsvis er det viktig at vi også i denne teknikken varierer frekvens avhengig av hvor stor farten er og hvor stor hellingen er på bakken. Vi ønsker hele tiden å få størst mulig framdrift, og da er det viktig å ikke ha for seg takt.